Sex? Ja, punchline. Punchline kanskje. Ligger i sex her. Submarine. Cried. Cried. Ja, ja. Men der har vi jo... Hva skal vi se? Det Adele. Men hvem av dem? But I cried... Nei. Jo, er ikke det... På riktig spor. Strømmer på. Utrolig bra, operasangeren. Har du ødelagt stemmen din? Eller? Nei, nei. Vi synger jo vanligvis en sånn 3-4 timer. Jaha. Så jeg tror vi skal holde litt til. Du holder litt til, selv om du vrir på. Ja. Her igjen, er det ikke det? Jo da. Eller Kristin, du er jo til og med stjernekjemper. Er med stjernekamp. Ja. Er det bra nok da? Ja, altså, jeg har... Jeg prøvde jo å snakke med noen forskjellige kolleger, bare for å høre litt, og så fant jeg til slutt at jeg må ikke spørre noen, jeg må egentlig bare stille meg ett spørsmål, og det er det jeg egentlig alltid stiller meg, uansett hva jeg får av forespørsel, og det er punkt 1. Er det morsomt? Ja. Og så tenkte jeg at ja, det tror jeg det er. Og det er klart det er det. Og, for lov, så... og da kommer vi ikke noen flere spørsmål? Nei. Nei. Da er vi ferdig. Punkt 1. Ja. Så da gjør vi det. Punkt 1. Er det morsomt å åpne en luke? Det er kjempegøy, synes jeg. Det synes du er morsomt. Kanskje du, da skal du få åpne en til. En til, ja. Tre. Ja, du fortsetter, du, ja. Tre. I. I eller I, eller? I. I. Vi kan jo ta den der... Kan vi synge noe opera, eller? Punkt 1, er det gøy? Ja. Det er ikke alltid det er gøy å synge. Det er ikke alltid det er gøy. Jo, da. Dere er jo samsungende som bare... Det vet jeg, for dere synger La Traviata sammen. Ja. På turné, til og med. Ja. Ja. Det heter turné, men vi var bare i Stavanger. Ja, bare på... Enn så lenge. Enn så lenge. Ok. Da tar vi en tur opp i stedet, da. Ja. Men jeg tror det er... Men vi skal vel utvide litt etter hvert, da. Ja, men jeg tror det er... Altså, problemet er bare at det er et sted hvor vi synger denne i-en blir sunget, og det er det koret. Det er koret synger. Ja, men vi har jo kor, da. Ja. Ja. Knut kor. Anders og Julie er kor, og dere synger... Ja. Så da må dere bare være med på allsangen i midten. Libiamo heter det, da. Fra... La Traviata. La Traviata. Synge litt, så er det... Av... Det er drikkevisen. Verdi. Libiamo. Ah. Kom igjen. Libiamo, libiamo, negli eti calici che la bellezza infiora e la fuggevol, fuggevol ora s'inebria voluta. Godiam conoscere però il dono dell'amore e un fior che non si muore e più si può godere. Godiam c'invito, c'invito il vero c'è tutto si chiede. Amore, via e via.
pensavi ancora. Il divino ventura è il mio destino così. Godiamo la tazza, la tazza e quanti corano tabella e riso in pe. Elin Kristin Hansven. Bravo. Og jeg hørte en masse ier. Om det var italiensk, det vet jeg ikke. Takk skal dere ha.